Jeg bor i Tromsø for 2 år, og jeg er veldig glad med min familie i Tromsø. Men jeg håper å finne jobb. Jeg har praksis på Globus. Ja, praksis er ikke som jobb, men jeg har lyst til å jobbe her. Jeg blir bedre på norsk når jeg kommer hit på Globus, fordi min kollega hjelper meg. Det heter lag. Vi kaller det for lag. Ja. Så vi har den mandelbunnen. AFP ble jo igangsatt fordi at vi ønsket en sterkere overgang til arbeid for deltakerne. At vi hadde mulighet til å få en kobling til den bransjen som den enkelte ønsket å jobbe i så tidlig som mulig. Sånn at vi igangsatte det samarbeidet med Ressurs Tromsø. Det vi jobber med er å inkludere flyktninger hovedsakelig i tett samarbeid med næringslivet, gi språktreningsmuligheter og bygge på identitet og medbrakt kompetanse som folk har med seg. Hussein er en kollega, og det har jeg stort glede av å kunne si. Han er en morsmålslærer. Jeg var veldig mye aktiv med innvandrere. Jeg har jobbet som frivillig på Røde Kors. Og så fikk jeg jobb her, så jeg var veldig glad. Så jeg jobbet hardt for å bli her på jobben. Så jeg måtte vise meg frem at jeg kan jobbe, at jeg kan hjelpe noen andre. AFP har innhold i form av heltidspraksis, men så får man også språkstøttende tjenester med at lærer kommer og besøker deg på arbeidsstedet, du får oppgaver tilknyttet den bransjen du er i, og du har også fagsamlinger med andre som er i praksis i samme type bransje. Tromsø kommune skal selvfølgelig vinne bosettings- og integreringsprisen fordi at vi er den mest inkluderende bosettingskommunen i landet.